Velkommen hit til Oslo TV. I dag så har jeg en gladmelding til alle Øyafestivalen-fans. De har fått knutepunktstatus i dag. Det betyr mer penger i kassa og kanskje en enda bedre festival til neste år. Vi skal feire det, og at det er helg, blant annet sammen med Frøydis Armand. Hun ute med en voggevise-CD. Jeg får besøk av Jenny Jensen, som skal skape litt julestemning. Men først så har med meg vokalist Arne Årnes i Frank Snort Kvartett, og regissør Gunnar Knudsen, som har laget film om gutta. Velkommen. Takk. Dette må jo være den første kvartetten jeg har hørt om, som består av 10 personer. 11, ja. Ikke det? Er det 11 blitt? Ja, vi varierer litt mellom 10 og 11. Det er et par mann som er litt sånn til og fra. Men det trenger jo være så mange folk, for dere spiller jo hver eneste søndag på Blå gratis. Det gjør vi. Gratis for publikum, men vi får litt en slant. Dere får litt i glasset, kanskje? Ja, det får vi også. Og du synes at disse gussa er ganske spennende, så du har laget en film om dem. Ja, det har jeg. Folkefor, en brun film om Frank Snort Quartet. Og hva er det som er så spennende med dem? Det er et enormt visuelt band. Spennende karakterer, og vi har hatt det kjempemorsomt når vi filmet den. Og det, filmen tar for seg hele historien deres, fra St. Halvards Bistro når de begynte i Gamlebyen, og til og med Blå nå da, og via Grønlandshagen når politiet kom og stengte sted. Og det er mye moro. Det er 10 år på 60 minutter, så det er bare å spenne sikkerhetsbelt, ass. Vi har et lite klipp fra denne filmen. Break your leg out. Er dette fra kjelleren din, kanskje? Hvor dere øver og spiller inn? Nei, det er fra Grand Sport Studios. Hvor vi spilte inn plata. Det var, skal vi se... Oktober i fjor? Oktober og juni, ja. Oktober i fjor og juni i år. Grand Sport Studios. Christian Engfeldt, tekniker, da. Ok, det så litt sånn kjelleraktig ut, men dere har jo holdt på i ganske mange år. Men dette er den første studioscenen deres. Nei, det er andre. Den andre studioscenen deres. Ja, det er den andre. Hva slags type musikk er det vi får her? Der får du noe som vi selv kaller brun jazz. Det er... Vi er en gjeng gamle rockere som har begynt å spille jazz de siste 10 årene. Og det har vi tatt med oss først og fremst på Grønlandshagen, hvor vi har spilt i... 9 år, cirka. Og før det spilte vi på Bistroen et år, oppe i Oslogate. Og siste halvåret har vi spilt på Blå. Og regner med å være på Blå fremover i lang tid. Hvor har du oppdaget henne? Jeg oppdaget den på Grønlandshagen for noen år siden, eller 7-8 år siden. Det har bare liksom vært og sett den på konsert, og har ikke tenkt på å lage en film om det, men så ble jeg spurt om det. Og selvfølgelig, ja, det er jo kjempespennende gjeng, altså. Det ble en knallfilm, så alle er fornøyde. Og vi viste den på Oslo Filmfestival tidligere, og nå skal vi vise den på Blå på releasen. Og vi satser på full brakke der, på filmvisningen også. Ja, og det skjer faktisk på søndag. Det skjer nå til søndagen, ja. Og normalt sett så er det jo gratis hos dere, men denne gangen så koster det 100 kroner. Men, yes, da får du med den her, og filmvisning. Ja. Det er julepresang, altså. Du kan ikke tilbringe en bedre førjulssøndag enn det der, altså. Det er advents. Det høres ut som en ganske god deal. Er det noen julesanger her, da? Nei, ikke på den, men på søndag så skal dere nok få julesanger så det holder. Det skal det, ja. Ja, men det høres veldig bra ut. Takk for at dere kom. Lykke til. Takk for det. De fleste spiser kanskje ribbe eller pinnekjøtt i jula. Vi har vært ute og sett på litt mer eksotiske alternativer som andre spiser.